Har vi kommet oss til Strømmemyren? Nå er det sommerkveld. Bak oss har Alexander Strauss kommet i hu og hast til Strømmemyren for å ta over roret etter Thomas Lyngbø. Dette gikk fort. Ja, det blir vel et definisjonsspørsmål. Vi ønsket jo, når vi presenterte Alexander Strauss, vi ønsket jo å få ham på plass tidligere, men det har vært litt landslagsaktivitet, så det har ikke vært mulig å få frigitt den før nå, men nå er vi her. Ja, for i pressekonferansen så ble det jo sagt at vi startet i januar. Ja da, det ble sagt at vi startet i januar, og det var jo det kontrakten var, men vi sa også på samme pressemøte at det var, vi hadde et ønske om å se om det var mulig å få til en del løsning med fotballforbundet ut årene. Hvorfor akkurat nå? Nei, altså, det har jo litt med at vi har lyst til å komme i gang. Det er jo en ny sesong omtrent rett rundt hjørnene. Det er en del innskrytter nå. Vi og Alex disse månedene her ute for å få seg satt på et opplegg inn. Så ser vi på den andre siden at dette som går rundt spillerlogistikk og så videre, det er ikke en januar rett lenger. Det er en del av seg der. Altså er det viktig å få på plass de folkene som skal ledes for å klubbe her når vi skal gjøre oss attraktive i spillermarkedet. Overfor Thomas Lyngbø, som har hatt jobben, hva tenker du det? Nei, Thomas har vært innforstått med betingelsene rundt denne jobben helt fra første minutt av han tatt i bjørn på jobben i sporten. Så han har vært en fantastisk fin trener for klubben her midlertidig sånn. Han har vært klubbelig over hele veien, så han har tatt ansvar. Nå er det jo ikke sikkert noe stål at dere har tatt ut av det dere ønsker. Og nå kommer også Køppen. Hva håper du å få ut av det her nå? Nei, altså, vi må begynne å vinne fotballkamper i denne klubben her. Vi har altså Sandvik inne i en klubb som skal være nummer 5 i toppserien. Så enkelt er det. Så det er grep som må gjøres her nå for at vi skal begynne å vinne kamper. Så spiller det litt ut med seg også. Du har jo skade på noen av dine spillere. Har du noe tanker om det? Nei, altså alt rundt i og rundt spillerlogistikk er små ord pluss fine, det er Alexander Strauss som styrer nå, så den diskusjonen tar man.